Simon, gratulerer med din første seier i UFC. Dette altså din 15. submission. Var det her en del av gameplanen? Ja, det var det. Det sto ganske klart at jeg hadde tenkt å ta ned og vinne på submission. Fortell litt om hvordan du forberedte denne kampen. Hva slags arbeid la du inn forut for kampen? Jeg så ganske mye nøye gjennom hva kampen motstanderen min hadde gjort, og hva var styrken hans. Og la opp en plan der jeg skulle prøve å holde meg unna slagene hans, og få ned til bakken og ja, etter hvert vinne på submission eller ground and pound. Første runde var jo preget en del tøffe slagvekslinger. Var du noen gang rystet i løpet av disse slagvekslingene? Nei, det var jeg faktisk ikke. Han traff veldig få ordentlige treffer. Faktisk veldig få. Så jeg hadde omtrent ikke. Jeg hadde ikke et merke etter kampen. Så nei, jeg var ikke rystet. Når i løpet av kampen skjønte du at du kom til å vinne? På slutten av første runde, da begynte han å sakke etter litt. Jeg merket han begynte å bli sliten og puste tyngre. Så tenkte jeg at nå begynner det å bli vindtinn. Ja, det var planen også, å få han til å slite seg ut. Hva følte du egentlig når du sto i Sverige med 16 000 tilskuere og du hadde vunnet? Nei, det var helt fantastisk. Det har jeg jobbet for i 5,5 år, og det var en drøm som gikk oppfyllelse. Har du merket noe særlig til norsk media sin tilstedeværelse etter kampene? Litt. Nettavisen har gjort en ganske god figur. Jeg så VG gjorde noen små artikler om det, og så har det vært litt interesse fra noen TV-kanaler. Så vi får se hva de vil nå. UFC er jo den største ligaen i verden i dag. Merker du noe forhold til om du blir mer gjenkjent nå som du er en del av UFC? Absolutt. Det er jo veldig mye fans enn meg, men også mye mer fans av UFC, virker det som. Så ja, absolutt. Har du pratet noe med UFC i forhold til fremtiden, eller har du fått noen reaksjoner fra dem om kampen din? Det virket som de var veldig fornøyde med kampen. Det var en spennende kamp, så jeg fikk tommelen opp. Og nå er det, ja, det er et show i september her i Europa, som jeg spikret, så å si. Og så prøver jeg å jobbe nå på en kamp før det, i juli, forhåpentligvis. Hvem blir din neste motstander? Og om ikke du har fått vite hvem din neste motstander er, har du noen ønsker? Ja, ingen annen som neste motstander, det er opp til UFC, men ja, det er vel et par der ute, kanskje. Mange har bedt meg kanskje å møte Rory McDonald etter hvert, og det høres som en bra matchup. Det kommer vel til å bli en knakende kamp. Har du noen tanker om hvordan den kampen kunne sett ut? Ja, det er et godt spørsmål. Han er god på det meste han også, så det hadde vel blitt full fres. Så Simon, hva er dine planer fremover, og hva er dine mål i UFC? Nei, fremover nå så blir det trening på alt, og styrke det jeg mener trengs å styrke, og så håper jeg så klart en dag, jeg har lyst på beltet nå, det er målet.